Okay? Yeah. Greit. Her har vi glovarm panne, glovarm ovn. Her har jeg stekt kjøtt fra før. Skal vi se hva gilde biffstrimler. Hva det er egentlig du betaler for. Her har jeg olje, sånn at jeg får stengt porene fort og gærlig. Sånn som gilde anbefaler. Som ser, er dette kjempevarmt, så det ryker. Det er en varm panne også. Det er sikkert du hører da. Dette er varm. Kjempevarm panne. Stenger poren med en gang. Pannen står på maks. Plata. Men så skjer det som gjør at det er gilde det er snakk om. Begynner å koke etter en slags, faen slags skum. Kjøttet begynner å skumme. Faen skal jeg tro det var såpe ned det. Kjøttet blir ikke stekt, ikke sant? Det bare fosser ut med vann. Vann som du betaler 222,90 kroner kilo for den. Ser dette ut som kjøttstrimmer som blir stekt. Det ser ut som kjøttstrimmer som er stappet fullt med vann. Som blir kokt. Og det skummer, det ser faen meg ikke mye delikat ut, altså. Det er ingen måte å unngå dette her på. Så det du må gjøre med gilde sine varer, du må vente til det har begynt å skumme ordentlig, så du ser at okay, nå begynner kjøttet å bli grått utenpå, ok, det begynner å bli kokt. Så skraper du alt kjøttet opp på en side mens du tipper på panna. Faktisk koke litt da. Da kommer det ut enda mer vann. Se på det skummet her da. Er det ekkelt eller? Kjører alt kjøttet opp på ene siden av panna. Og dette er bare skum og vet du faen vann. Tipper du panna. Og så renner det ned på ene siden. Se faen hvor mye det er da. Og dette betaler du for. Dette betaler du for. Tar med det bort i vasken. Da står det vann. Er verdig 229 kroner kiloen. Fire. Fem. Seks. Sju. Ja. Omtrent mellom 8 og 10 spiseskjer med vann i vasken. Setter du på panna igjen. Der. Nå kan jeg begynne å steke kjøttet litt. Velbekomme.